bearbeidingen som ligger mellom 3 og sondre mellom 2 og 3, bedre for innsprøkken. Nå skal vi kjøre litt til venstre. Er det viktig at du har avstanden, Sondre, til forsvaret, nå har du løpet. Og så kommer du inn i banen med god avstand. Ser du til skudd, hvis ikke skudd, så er det brei passning til Sondre. Ikke noe annet du skal tenke på. Men det må være ordentlig satsing. Mange skudd er bra nå om du trøkker, men ordentlig satsing når du gjør det. Og så angriper på utsiktet. Forsvarsmessig. Forsvarsmessig. Du kan ikke stå der borte, Magnus, med linjen og ballen her. Bare gå forbi han, så vi går høyere på han nummer 11, for han som starter da sammen, eller han. Ja, han er noe som gjør noe.